oppi bakka, det skyter på sand. Ei vukkes tid kvart år i heimevernet. Den ellers rolig karen blir krigersta. Han blir dressa opp med våpen og stjerne. Han bruker kjeft og kommanderer langset i krig. Over myr og vold på barrikada. Han er den største krigeren i HV nummer 12. Tross liv og vennskap, storm og kuldegrader. De fleste han er forbanna på Mattis. Dem sier han er en helsikes tosk. Hei, så gjerne ikke nå bor åt mors i gamle mann. Han er vikar i en Narvesen-kiosk. Det er rart hva folk forandres, uniform og rang. Et sceneskifte og du blir den store. Han Mattis har ikke anna enn seg sjøl og mammas fang. Men det er mer enn nok det resten til året. De fleste han er forbanna på Mattis. Dem sier han er en helsikes tosk. Heis så gjerne ikke nå bor opp mors i gamle mann. Han er vikar i en Narvesen kiosk. De fleste han er forbanna på Mattis. Dem tiden er en helsikes tosk. Heis så gjerne ikke nå bor opp mors i gamle mann. Han er vikar i en Narvesen. Han er vikar i en Narvesen.